Vi tenker ofte at hvis vi skal bytte jobb, så må vi ha det mer eller mindre helt klart for oss hva vi går etter. At vi må ha en plan og et tydelig mål og en klar retning. Men du, det er ikke alltid sånn det fungerer. For det er nettopp den tanken der, det at vi må vite hva vi vil, som gjør også at mange blir stående fast og aldri kommer seg videre. For du trenger ikke alltid å vite hva du vil for å kunne bytte jobb. Det holder noen ganger bare med å kjenne på at det du står i nå, det er ikke riktig for deg lenger. Du kjenner på at du trenger å gå videre, sånn egentlig innerst inne. For det blir litt sånn at det er fort gjort å stå og vente på det perfekte og det klare og det tydelige, det riktige svaret før vi setter i gang med å gjøre noe med den situasjonen vi er i. Men du, det er jo litt sånn da, at det svaret, det kommer jo sjelden først. Det riktige, perfekte, klare og tydelige svaret. Det kommer ofte etter at vi har begynt å bevege oss bort fra der vi er nå, inn i noe nytt. Og jeg er utdannet religionshistoriker, og hvis du hadde spurt meg da jeg var ferdig med mastergraden min i religionshistorie i 2014, hvor er det du kommer til å jobbe? Eller hva er det du kommer til å jobbe med? Så hadde jeg i hvert fall ikke sagt veiledning av mennesker som sto utenfor arbeidslivet. For det var egentlig ikke på radaren min, på lista mi i det hele tatt. Men det var litt sånn at det var en mulighet som dukket opp etter en liten periode. Og jeg så egentlig for meg noe annet, en litt sånn annen vei fremover. Men det var en veldig vanskelig vei å komme inn i. Så jeg endte opp med å, ok, det her er en reell mulighet nå, da tar jeg den, og så tester jeg ut. Ser om er det noe jeg liker. Og det som er at det var underveis etter at jeg startet, som jeg begynte å kjenne på mestring at, oi, det her er noe jeg faktisk har litt sånn anlegg for å være god på, og jeg trivdes med det, fordi jeg også kjente på at jeg kjente på både vekst og utvikling, og ikke minst det her med mening. At jeg jobbet med noe som var større enn meg selv, og ikke minst det sosiale rundt jobben. Gode kollegaer, fine ledere, og så ble det også litt sånn at det var det sosiale som også var med og hjalp på til å åpne nye dører videre ved senere anledninger. Men i utgangspunktet så hadde jeg ingen klare svar på hva jeg egentlig ville for noe. Men jeg kjente at jeg trengte å gjøre noe. Ja, men jeg bare vet ikke helt hva. Men litt sånn fordi jeg startet et sted, og så fant jeg bare litt ut av det underveis. Og det her er bare et eksempel på det. Det har skjedd flere ganger for min del, og ikke minst, det her hører jeg også og igjen for mange mennesker som jeg møter i samtaler. For det er en sånn myte at du først må finne ut av hva du vil, og så, når du har funnet ut det, da kan du begynne å bevege deg videre. Men det er jo da nettopp det at min erfaring her, etter tusenvis av menneskemøter opp gjennom åra, så er det ofte at det skjer motsatt fra den andre enden, for å si det på den måten. Du får en mulighet, og kanskje den muligheten er litt sånn tilfeldig, eller du ramler over det, eller kommer borti det, og så sier du ja til det, du starter med det, og etter hvert underveis så begynner du å kjenne på at oi, det her synes jeg var gøy å drive med. Det her likte jeg, og det der likte jeg ikke like mye, så du får litt mer sånn klarhet i hva er det du liker å holde på med, og hva er det du ikke liker å holde på med. For det du begynner å kjenne på da er at du opplever mestring, kanskje du kjenner på at du utvikler deg, at du blir bedre på noe, og det er der du ofte finner ut, og da, hva er det du er god på? For det er sånn at du finner ikke ut hva du vil, bare ved å bli sittende og tenke. Og det er noe som har stuck with me i flere år, fra Sam Harris, som sier You got problems that isn't going to be solved by more
thinking. Det som ligger i det at ikke bare bli sittende og tenke rundt utfordringer og problemer, men sett i gang, begynn å gjøre noe, fordi vi finner ofte ut av ting ved å sette i gang, ved å begynne, ved å gjøre ting. Og så det sånn da, at hvis du bare fortsetter å gjøre de samme tingene, så vil du heller ikke oppdage noe nytt. Og uten ny erfaring, nye ting som vi prøver og kaster oss litt ut i, så blir det også veldig vanskelig å vite hva det som faktisk passer for deg. Hva det du egentlig trives med? Fordi det eneste du kan være sikker på, at hvis du ikke har funnet det der du nå, så vil du mest sannsynlig, veldig nært 100% ikke finne det der du nå. Da krever det at du gjør noe nytt, noe annet, et annet sted. Så hva kan du gjøre med det her da? Det litt å bare ta det litt ned, og se etter sånn neste steg. Ikke det perfekte, klare, tydelige steget videre, men bare, hva kan være et neste steg nå? Og du trenger ikke å ha hele planen klar for det, men heller tenke litt mer sånn, hva et steg som kan gi meg mer erfaring med noe, en retning som jeg kunne tenke meg å holde på med, lære mer om noe du interesserer deg litt for, fordi hva noe nytt som jeg kan prøve nå som virker litt interessant? Eller det noe som kjennes verdt å utforske videre? Gå litt etter det, sånn at vi ikke bare blir stuck ved at vi blir sittende og tenke at jeg vet ikke helt hva jeg vil, og hvordan skal jeg finne ut av det? Og så det en ting til her som viktig å ha med. Det som jeg har vært inne på, når vi vurderer jobber, så ser vi ofte på arbeidsoppgavene, og kanskje litt på sånn ansvarsområdene, men mye på arbeidsoppgavene. Og det jo ikke så rart det, fordi det jo det som også noe av det som kommer tydeligst fram i en stillingsannonse, når vi faktisk ser etter jobber og vurderer å finne en jobb. Men da det jo også viktig å se på hvem det du jobber med, fordi arbeidsoppgavene i mange tilfeller ikke det viktigste, selv om det høres litt sånn counterintuitive ut, men bare tenk deg tilbake. Tenk på noen av de beste øyeblikkene, de beste opplevelsene du har hatt på en arbeidsplass. Hva det? Hva de øyeblikkene? I de aller fleste tilfeller så handler det om øyeblikk sammen med folk. Ting du har opplevd sammen med noen, med gode kollegaer. Så viktigere enn arbeidsoppgaver å tenke litt på, ok, men hvem det du jobber med? Hvordan lederen din der? Det har så utrolig mye å si på om vi kommer til å trives. Og litt sånn, hvordan føles det å være der på den arbeidsplassen? Hvordan det de jobber med arbeidsmiljø? Og dessverre så det sånn at sånne ting kommer ikke alltid frem, for eksempel under et intervju, for hvordan skal du finne ut av disse tingene her? Det litt sånn, i mange tilfeller så finner vi det dessverre ikke helt ut før vi har testet det. Men det også her, det her trenger jo ikke bare å være et problem og noe negativt. Ofte så det jo her vi blir positivt overrasket. Det sosiale i en jobb som faktisk gjør jobben både verdt det, men også noe som gjør at jobben går fra bra til amazing, til utrolig bra. For det jo det forskning og viser at det sosiale ofte det som avgjør om vi trives eller ikke i en jobb. Langt mer enn arbeidsoppgavene. Ja, det fint at vi jobber med noe vi interessert i, men det at vi kjenner på mestring, at vi gjør jobben vår på en god måte, og at vi kjenner at vi utvikler oss litt i den jobben, og at vi vokser på det, og ikke minst da det sosiale, det to kjempestore faktorer. For det sosiale, det også med på å fungere som en sånn buffer for oss, med hvordan vi håndterer stress og press på jobben, for det henger så tett sammen med sosial støtte som vi snakker om i arbeidspsykologi. Altså,
den støtten vi får i hverdagen fra lederen vår. Opplever du støtte i hverdagen fra lederen din? I så fall på hvilken måte? Eller hvordan opplever du ikke støtte fra lederen din? Og fra kollegaene dine rundt deg. For det handler jo om det å ikke føle seg alene om ting. Ikke føle deg alene på jobb. Men det å være en del av noe større. For det er ofte her vi også kjenner på mening. I den støtten, i det fellesskapet. Og så er det et viktig poeng her. Det er, som jeg også har vært inne på, det er at det vi virkelig trives med, det er ofte det som blir til interessene våre. For interessene våre, det er jo ofte det vi mestrer godt, eller vi utvikler oss i. For vi blir mer interessert i de tingene vi er gode på. Og her kommer et viktig begrep ifra psykologien, dette her med flow, flyt. Flyt, det er noe som oppstår når du blir sånn akkurat passe utfordret. Bare tenk deg på jobb. Hvis det er litt for lett, og ting egentlig bare blir litt rutine, så begynner du fort å kjede deg. Og det er også en form for stress. Bore out, det at vi kjeder oss så mye på jobb, at vi til slutt kan bli utbrente på grunn av det. Men så er det den andre siden av den skalaen, hvis det er for vanskelig rett og slett. Det blir for utfordrende, og vi klarer aldri å nå det vi søker etter. Det gjør at vi føler at vi aldri strekker til. Og det gjør også da at vi kjenner på stress og usikkerhet i jobben. Men midt imellom der, i den sweet spoten, der du må strekke deg bitte litt, men du fortsatt kjenner at det får jeg til på en god måte, det er flow, flyt. Og det er der den utviklingen nå skjer. Det er der du kjenner på mestring, og det er ofte der du trives best, når du kan jobbe i de flow momentsene der, in the flow state. Men her er hele poenget med å snakke om flyt. Du finner ikke det punktet der, du finner ikke flyten hvis du ikke prøver noe nytt. Hvis du er på et sted hvor du kjenner at du er egentlig ferdig, du har egentlig sluttet, du har bare kanskje ikke sagt opp ennå, så er det et viktig poeng. Og det er litt sånn ironisk på et vis. Det er nesten litt sånn paradoks i livet, litt sånn yin og yang. Det er at du finner ikke trygghet først. Du finner ofte trygghet etter at du har gått inn i noe som føles litt utrygt, noe som føles litt skummelt. Det er først da vi også kan finne den ekte tryggheten. Og litt sånn på samme måte at du finner ikke alltid svaret først. Du finner det etter at du har begynt, etter at du har startet, etter at du har satt i gang. For det er sånn utvikling skjer, både i jobb og personlig. Så hvis du kjenner nå at du har stått i tvil og usikkerhet, skal jeg bare bli der jeg er, eller hvordan skal jeg finne nye muligheter for å komme meg videre? Ta gjerne kontakt med meg på meningsfulljobb.no for en samtale, så kan du endelig få den klarheten om hva som er riktig for deg, og endelig også kunne ta det steget videre, om bare ett steg videre, sånn at du kommer i gang, og kommer deg dit du vil, nærmere dit du vil. Tusen takk for at du lytter til I jobb med mening. Det setter jeg utrolig stor pris på. Følg meg gjerne på Spotify eller Apple Podcast hvis du ikke gjør det allerede. Det hjelper også flere å finne podcasten. Og ikke minst, del og gjerne den episoden her med noen du vet trenger å høre det her. Vi høres i neste episode.